Hey, daheim haben wir fast den Wienerblog, so ich verstehe, was mir war. Jeg hadde tenkt at jeg skulle vise dere en frisyre som er veldig stilig, blant annet på fest. Det nærmer seg jo helg. Det er litt inspirasjon fra lillesøsteren min, som er frisør. Så da får vi se hvordan det her går. Jeg begynner med å dele et ganske bitt skill. Hente masse hår bak. Sett det her bakover. Bruker hårspenne. Sett det opp bak. Den luggen her, eller lugghåret. Tupere. Godt. Og jeg bruker den her, KMS sin, tørr voks, spray litt. Tuperer resten. Legg det framover. Helst skulle man jo egentlig ha skille allerede fra denne siden. Nå tar jeg fra motsatt side. Men det gjør jo ingenting. Det her håret her, ups, kom borti. Det her håret bruker jeg å lage to fletter på. Men denne gangen lager jeg bare en for å demonstrere. Se hvordan det går. Sånn, cirka. Faen. Sette den opp bak. Og det her var det her. Tar jeg litt av. Sånn, cirka. Så setter jeg resten opp bak. Det kan man også tupere, eller hvordan man vil gjøre det. Nå orker jeg ikke å styre så veldig med det bak. Det kan gjøre med hvordan man vil, egentlig. Sånn. Enda litt kortere. Det jeg skulle si, den er veldig god å bruke, den her Dust It Osis. Den bruker jeg også en del. Det ser man egentlig kan man like best. Jeg synes det er greit å bruke den KMS-en sin. Ta litt opp på den. Feste litt bedre bak. Sånn. Hårspray. Jeg bruker Ice Hair Finisher hårspray. Sånn. Det var dagens tips.